Hallo. Da skal jeg vise hvordan du skal dele på en brøk. Og på fint så heter dele og dividere. Vi starter med 4 delt på en todel. Som eksempel. Da skal jeg først vise regelen her. Og den regelen, det du skal gjøre, det handler om det bakerste tallet her. Den brøken du skal dele på. Så om du her har et helt tal, eller en brøk, eller blandet tal, eller sånn, det spiller ingen rolle. Du skal gjøre akkurat det samme uansett. Regelen. Den sier at du skal gjøre sånn. Du skal ta den bakerste, altså den brøken du skal dele på, og egentlig snu han opp ned. Du bytter plass på teller og nevner. Det har jeg gjort her. To tall og ett tall har byttet plass. Og så endrer jeg fra dele til gangen. Det er det regelen sier. Altså, du skal bytte om teller og nevner. Her, i den bakerste brøken. Og absolutt. Ikke der. Du skal ikke gjøre noen endringer på det første tallet som er. Det er litt viktig å huske på. Så det er kun den bakerste. Bytt om, og så forandre til gangetegn. Det er regelen, så da blir dette her et helt tall ganger med brøk. Da ganger jeg kun oppe. Altså 4 ganger med 2 oppe. Som blir 8. En dele, og det er nå 8 hele. Sånn, det var regelen. Og akkurat hvorfor dette her går an, hvorfor denne regelen er som den er, og en nærmere forklaring til hva som skjer her, det blir i en annen video.